barn. Vi er up in the morning, som det heter. Klokka er nå, holy crap, ja, klokka er 10:30. Vi skal nå kjøre og levere bilen min, så den får skifte av, hva heter det? Dekk. Nei! Nei. Nå ble det mørkt. Jeg skal ikke skifte dekk, jeg skal skifte frontrute på grunn av steinspruten. Så, yes, let's go! Nå er vi utenfor steinspruten på Årevollskogen. Jeg er litt trøtt. Jeg skal innrømme det. Jeg er litt trøtt. Eller også veldig trøtt. Det syns ikke. Så jeg skulle egentlig stå opp 6:45 i dag for å dusje, men telefonen min, altså, den skal ikke begynne å bli ødelagt allerede nå, for jeg har ikke hatt den så lenge. Jeg har jo bare hatt den i 1,5 år, men han lager ikke lyd. Det er innimellom som han da slutter å lage lyd når han skal ringe. Eller altså vekkeklokka. Så jeg må kjøpe meg en vekkeklokke ved siden eller noe sånt nå, for at det er litt ille at ikke vekkeklokka mi lager lyd, for da våkner jeg heller ikke. Nei. Så Guro kommer ut, for hun skulle stå opp 6:45, så hun bare kommer ut og vekker meg og bare, Pia, klokka er 6:45, så jeg har ikke gått dusje eller noen ting, så jeg må rekke det før jobb etterpå, så jeg håper at dette her ikke tar 3 timer sånn som de sa det skulle gjøre. Det hadde vært veldig fint om de ikke gjorde det, synes jeg. Men jeg skal rekke å dusje på en halvtime, liksom, det er ikke det. Men da blir det jo litt mer stress enn jeg hadde tenkt. Ja. Så, har du pakket helt ferdig nå? Ja, jeg må bare få lagt opp i det som ikke er, som henger på tørkestativet. Ja. Hvis ikke så er alt annet ferdig pakket? Ja, så toalettsaker, holdt jeg på å si, men tannbørsten min og sånt, det som skal til pappa. Men det skal jo bare i egen bag. Ja, men du er nødt til å gjøre det for jobb også, da. Ja, ja. Sånn. Men jeg vet jo hva det er. Ja, så bra. Skal vi gå inn da? Yes. Sende meldinger med Marius, og så skal jeg være så snill og hente oss, for at vi måtte vente hvor lenge? Mange timer. Ja. Den dagen her ble jo ikke helt som jeg hadde tenkt, for å si det sånn. Jeg fikk ikke tilbake bilen min før 3:15, og så måtte jeg bare forte meg handle for farmor, og nå er jeg hjemme og driver og slår av PC-en min, for jeg skal pakke ned det siste vi trenger til, som må ned i bagasjen, og så skal jeg nå og spise middag sammen med kjæresten, så nå er det bare til å pakke sammen alt sammen, og så dra av gårde. Jeg hadde jo egentlig så god tid i dag, for jeg hadde beregnet at de skulle være ferdige på 3 timer, sånn som det sto på hjemmesiden deres. Det er også null lys her. Men det var det ikke. Jeg tror kanskje min rute var litt mer komplisert, fordi at han har det er noen sånn kameragreier og sånn i ruta. Jeg er ikke helt sikker på hvordan det her er egentlig. Ser dere også at jeg har gått ute i dag. Noe som vil si at jeg har sånn på litt sånn afro-type sveis. Men ja, nå skal jeg i hvert fall da pakke sammen det jeg skal ha med, pakke sammen resten til London, og det jeg må ha med til kjæresten, og så skal jeg bare dra og gåre, og for han kommer snart hjem fra jobb. Jeg hadde håpet at jeg skulle rekke å være hos han før han var hjemme fra jobb, men det ser ikke sånn ut, så ja, ja, da får vi bare sette i gang. Da lager jeg middag. Vi skal ha Lofotens sprøbakt torsk, den er glutenfri, som dere ser her, så den gleder jeg meg villig til å smake på. Vi skal ha brown rice pasta til, og den er også glutenfri. Og så har jeg laget en slags rømmedressing-ting, og så skal vi ha litt tomater. Det er veldig mørkt her, men det er cherrytomater som jeg bare delt i 4. Så nå skal jeg sjekke på fisken. Da har vi ferie! Woohoo!
er nå på vei inn til Oslo, for vi skal sove hos pappa i natt før vi drar til Gødemond veldig, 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 veldig tidlig i morgen. Super tidlig. Super tidlig. Vi skal kjøre fra pappa klokka 5, og så er det en halvtimes tid til Gardermoen, og nå kommer det til å bli mørkt, for nå kjører vi ut av tunnelen, så ja da. Oh no, seriously? Og det er omkjøringer overalt. Altså, det er jo sikkert nå på natta de driver og jobber da, men allikevel da, er det mulig? Nå er vi fremme hos pappa, vi driver bare og parkerer i garasjen. Men vi tenkte at vi skulle avslutte vloggen her, for nå skal vi egentlig bare opp og legge vårs. Klokka er blitt 10, og vi skal opp 4 i morgen. Så da må man legge seg tidlig. Det er tidlig. Yes. Jeg håper å si det var sent, men det er det ikke. Så vi avslutter vloggen her, og så ses vi i morgen for London-vlogg dag 1. Yay! Natta!